Bam, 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 bam. Yes. Påskenøtter nummer 4. Da vi sikkert langt ute i langfredag, eller første påskedag, eller hvor faen det vi kanskje... Jeg ikke sikker på om vi publiserer det her, men det kan jo i hvert fall ikke være for sent. Så folk rekker å høre det i, på reise eller i påskehøytiden. Mm. Ja, ja, nå det da siste runde med spørsmål. Ja. Siste kodeord som dere lytter om å prøve å finne. Og det her på en måte, kanskje her du har brukt mest tid og energi på å få kodeordet til å funke. Det går det riktig om. Ja, som vi snakket om. Det her var jo et lite puslespill. Det var lett i starten å koble en historie til en bokstav, og så til slutt så hadde jeg jo, måtte jo finne noe på en viss bokstav, mm-hmm. Og da satt vi og knota litt der. Ja. Men jeg tror jeg fant en bra løsning. Ja, jeg synes det altså. Jeg synes du har gjort et fantastisk arbeid her. Så 16 sløsesaker siden nyttår også, som er ferske ting, som vi ikke brukte heller i julekalenderen. Altså, det strømmer på så fort. Jeg tror vi kunne hatt en i uka, egentlig. Altså, jeg hadde fått til det, ja. Ja. Får du mye tilbud om sånn podcasting og sånn type, gjøre mer enn bare skrive i Vimenn og på Facebook? Ja, det har jeg vært med på. Siden sist nå så var jeg med på podcasten Hva er kunst? Ja. Som er en veldig hyggelig ung fyr som har startet opp. Jeg tror ikke den har kommet ut enda, men det var fint. Ja, jeg får jo vært med på en del ting. Ikke sånn at jeg trenger en manager for å håndtere henvendelsen, men akkurat passe. Og siden sist, det må jeg si. Nå har jeg på en måte vært i media i noen år da, egentlig, etter det der kunst. Men det at jeg liksom ble omtalt i Morgenbladet og Klassekampen og sånn, er ikke så veldig mange som fikk med seg det. Nei. Det er først, det som er det typiske greia nå er folk på gata som sier at er ikke det du fra Wolfgang V. Uncut? Åja, er det det? Det er det som liksom folk har lagt merke til. Åja. Det er jo litt for at her viser trynet mitt på en litt annen måte enn å skrive noe i nettavisen. Men ja, det har... virkelig blir stort det, altså. Det er sikkert en blanding. Jeg synes folk er veldig ærlige når de møter bare sånn der, faen, jeg er en jævlig fet podcast, ass, hører på. Eller, og så bare begynner de å si, jeg ser på og hører på. Men det er mest på Instagram, da. Jeg ser mest klippene. Ja. Jeg tror det, liksom. Det er ikke du skal undervurdere hvor mange som bare ser klippene og får en feeling av episoden der og sånt. Da, og at man kan bli kjent gjennom det. Det eneste som... jeg kunne minne om, det var veldig mange som så det klippet sist hvor jeg snakket om, eller vi snakket om kvinnelige fotballspillere. Ja, stemmer det. Og, det var noen, og da merket jeg det var litt sånn anstrengt blikk fra noen damer som tok opp det med meg. Men jeg synes vi kom greit ut av det også. Ja. Mm. Det er fordelen med å ha 400 gjester og at jeg sitter og babler her. Jeg kan ikke bygge pinnet til ett tema som regel. Nei, det hjelper det. Bare få, ja. Det var sånn statshater, kvinnehater, kjøttspisende, syk faen. Ja, det er mange ting å klistre meg til, men det er ikke en som holder. Nei, det ble veldig mye forskjellig. Ja. Ja. Skal vi dra i gang? Ja, vi gjør det. Siste fire spørsmål. Vi propper i oss clementiner, marsipan, litt påskekaffe her og fortsetter med de fjerde og siste episoden av Påskenøtter. Håper du har kost deg med de tre forrige. Hvis du ikke har hørt de, så hør de først da. Det er jo gøy det. Vi fortsetter i samme tralt som de andre episodene. Vi skal ha 4 sløsesaker, hvor det da også er et spørsmål til hver sak, og det skal da legges inn, som du har sett på Påskenøttene på NRK i opp gjennom alle år. Legg svaret vannrett bortover i hver linje, og hvis du synes det er litt vanskelig å huske alle svarene og få løsningsordet, som er altså forbokstaven i hvert svar, så kan du også gå inn i episodebeskrivelsen, der jeg har lagt et lite skjema som du kan printe ut og ha foran deg mens du hører på denne episoden her, så kan du fint sette på pause, gå og printe ut, så får du full experience av Sløseriombudsmannen og VVUs påskenøtter 2024. Men det er ikke det spesielt, det er også bare gøy å sitte og høre på sløsesakene, som sikkert mange av dere gjør, så det er bare å henge seg på her. Vi begynner da med, løsningsordet. Vi kan ta premier alltid, det tar vi etterpå. Jeg har nevnt det flere ganger før. Så bare tenk deg, sånn det ikke kompliserer deg, bare husk forbokstaven i hvert svar, så har du løsningsordet til slutt her.
Ja. Vi skal begynne med en nydelig tur til et vakkert, vakkert sted I Europa, som jeg har vært en gang selv. Du har ikke vært der, nemlig Malta. Ja, nei, jeg har ikke vært der, men det var det en av mine følgere som hadde vært, og han var veldig observant. Skulle kaste søppel på Malta. Da merket jeg en liten klistermerke på søppelbøtta, hvor det sto, denne søppelbøtta finansiert av Norge. Ja, det all proppstand fyren som har sendt det bildet der altså. Ja, jeg får så mange tips av den typen der vær observant ja. Du må varsle meg når dere ser sløsing rundt omkring internasjonalt men hva sjukt det som har skjedd her altså, vi har sponset søppelbøtter på Malta her. Hvordan har dette gått til? Det her jo en del av det som kalles EØS-midlene som hänger lite sammen med det att vi är med I EØS. Det är ikke en kontingent, det är en slags frivillig støtte för att vi ska støtte Østeuropa. Vi ska hjälpa liksom svaga fattiga östeuropeiska land med 10,000 av små projekt då. Och ett av de projekten var att vi skulle hjälpa folk på Malta med att ha soppelbötter. Ja. Den der ordningen med EØS-midlene, det var jo noe som var på en måte Vedum sin sak som han elsket å snakke om før, altså før han var I regjering selv. Ja. Brukte mye tid på å latterliggjøre det at den Solberg-regjeringen ga milliarder til landene I Østeuropa, både fordi det på en måte ikke de landene du vanligvis skulle forvente med at det trenger nødhjelp. Ja. Altså Malta, jeg sjekket, Malta nå har bedre kjøpekraft enn land som Sverige og Frankrike og Kanada, for eksempel. Mm. Så det er ikke et fattig land. Det den ene tingen. Det andre tingen bare hvor mye penger som gis I veldig rare ting. Han Vedum gjorde et stort nummer ut av de hadde betalt for noen fuglekasser I Litauen, tror jeg. Så de fuglekassene hadde vel kostet 1,000 kroner per stykk. Mens Vedum da sa at ja, men snekkeren på nabogården hos meg kan lage de her for 100 kroner. Det et kjempebra poeng, og her går det milliarder hvert år. Mens nå når da Vedum I regjering selv, da gir de jo enda mer. Men nå det temaet helt borte. Jeg får så inntrykk av det. Det ingen som helt har kontrollen, ingen som har helt oversikten. Det for mye penger, det for mange prosjekter. Det helt umulig å ha en full oversiktskontroll. At det det der eksperimentet vi snakket om I sted, begynner helt på, så riv ned alle skiltene av departementen og støtteordninger og budsjett. Begynner helt fra scratch og bygger alt opp igjen på nytt igjen, og så se, hvis det et morsomt tankeeksperiment da. La seg sikkert ikke gjøre, men det jo ikke, det ikke noen annen måte å få bukt på. For det eneste måte, du finner sånn, oi, vi har støttet litt der med fuglekasser, ja, vi har søppelkasser på Malta, ok, da ender vi det. Men det liksom en av, som du sier, 10,000 sløsesaker som bare aldri kommer til å bli belyst eller problematisert. Ja, sånn det. Og hver gang jeg snakker om de EØS-midlene, og det kommer til å skje I kommentarfeltet som dere kan se ved siden av klippet her også, da kommer det alltid masse folk som sier at ja, men det verdt det for oss å betale disse pengene, for da får vi lov til å være med I EØS og oppleve frihandel. men jeg har sjekket litt opp I det, og jeg tror ikke det finnes noe annet eksempel I verden at et land har overført penger til et annet land for å få være med på frihandel. Så det flott å få være med på en frihandelsavtale, det flott det, men man trenger ikke å betale penger for det. På en måte et bevis for det jo at Malta betaler jo ikke penger til oss for å forhandle med oss. Vi må betale penger til Malta, men vi bare så vant til det at liksom vi den der ene personen I vennegjengen som veldig rik og som blir kanskje rakka ned på litt, som blir presset til å ja, en I vennegjengen som blir presset til å spandere øl på alle andre liksom når vi ute på byen. Men det godtar vi da, fordi ja, vi så snille og vi har så mye penger. Vi så heldige. Ja. Men altså, det jo sprøtt å tenke på også at det sitter folk som har som jobb da, og altså allokere denne fuglekassa til Litauen som på en måte enten kommer på og eller godkjenner at denne søppelbøtter I Malta, det kan vi være med å spytte penger I. Mm. Det sitter mennesker fullt vitende I systemet og avgjør disse tingene her.
vel viten at dette her må bare, altså, hvor sykt er det ikke det de holder på med, og det de er en del av, hvis det helt tatt er mulig å se det fra innsiden, jeg vet ikke. Mm. Og liksom, på en måte, tross alt, en søppelbøtte har i alle fall en funksjon, da. Du får jo rydda unna litt søppel, men det er liksom sånn, det er så ovenfra nedholdning, tror ikke vi på at Malta hadde klart å satt opp sine egne søpplebøtter. Det er sikkert mer rent og pent i gamlebyen i Valletta enn det der i Oslo og Bergen. Liksom. Og ikke nok med det, så er det, det er en signatur på søpplebøtta at her har Norge vært med å gjøre Malta til et litt renere sted. Altså, hva er det? Hva er det vi... Ja, det er så absurd på mange måter at det er sånn, ok, skal det her gjøre oss flaue, eller skal vi være stolte når vi kommer til Malta og ser vårt eget flagg på søppelbøtta? Ja, jeg vet ikke. Faen, altså. Men ja, Malta er et lite land. Det er ikke de som mottar mest penger. De har også riktig nok mottatt penger for en sånn teaterforestilling, hvor det var en omskrivning av eventyret Keiserens nye klær. Det skulle omskrives de moderne antirasistisk ånd. Jeg synes det var veldig fint teaterstykke i utgangspunktet. Men ja, la oss ikke bruke tid på det. Bare for, nå skal jeg bare skissere dybden av tøv her, liksom. Ja. Skal vi gå til spørsmålet, da? Ja, la oss ta det som vi kunne... Det er ikke kødd engang. Vi kunne hatt en egen episode, for eksempel, med EØS-midler. Altså, godt, ja. Altså bare som forresten, bare ha 2 timer og vi bare går igjennom, dette er de topp 10 villigste EØS-midlene som spres rundt til forskjellige steder i Europa. Ja, ja det er helt absolutt. Og de har en database, veldig fin nettside, hvor du kan søke. Og du kan finne på, liksom, jeg sitter og finner på, hva er det teiteste tingene man kan lage saker om? Og så søker du på det ordet, og så får du 100 treff. Påskeegg. Ja, ja, ja. For eksempel, apropos det der med fuglekasser, det som var Vedum lavet et eksempel med fuglekasser, så bare søkte jeg på birds. Mm. For eksempel 70 treff. Det var, sånn, det var organisert tur for at man skulle gå på vandring i Slovakia for å titte på sjeldne fugler. Mm. Det var masse greier. Det var i Romania, så hadde de arrangert en egen festival, Gjøkens dag. Du, hadde ikke det vært kult om vi hadde dratt til Gjøkens dagfeiring i Romania neste? Norsk. For det var en sånn bakhistorie om at ungdommen i den der lille landsbyen, jeg tror det var Branesti i Romania, de syntes det greiene der var jævlig kjipt og dølt, og ingen som gadd å stille opp i de feiringene. Og her kommer norske byråkrater. Sånn, det skal vi ikke ha noe av. Dette må vi holde i. Her må vi pumpe inn millioner, og da hadde de liksom fått masse penger til å lage en sånn nye gjøk-kostymer. Okay. Det er en gammel sak, da. Det hadde vært morsomt å reise dit. Og, ja. Det er noe, hvis vi nå får en luksusfellen for offentlig sektor, så... Det hadde jeg kjempet for. En av episoden der måtte vært å reise til Romania på Gjøkens dag. Ja, det er... Men, skal ikke se bort fra det at VVU-budsjettet, hvis det her fortsetter i samme god stime, og påskenøddet tar av, så har vi... Det er penger her, altså. Vi skal greie, så har vi jo fritt ord, og vi har diverse støtteordninger. Ja, det er så, altså, innenfor medieverden, og det er jo fint det, altså, for alle som har lyst til å lage dokumentarer eller skrive bøker, fagbøker, altså, det er jo uendelig mange støtteordninger, stiftelser og alt mulig og sånt. Ja. Og det er mye, altså, det er jo sånn, det er ingen grunn til å sitte og kritisere eller liksom, for sånn private stiftelser da, eller sånn private støtteordninger og sånt da, men det er jo sånn bare, ofte jeg kan se for meg sånn, selv der så er det sånn der, hvorfor, hva er det vi egentlig deler ut penger til her nå, så bare sånn, hva skal de mennesker, jeg hørte om helt sånn sykt nå i NRK, Scoop, jeg tror det var Scoop. Mm. Altså, ta med klippet, altså med forbeholdet her, at det kanskje ikke var Scoop, men i hvert fall, jeg vet ikke om Scoop er, det er private penger eller offentlig, jeg vet faktisk ikke, vet du det? Nei, det er jeg ikke sikker på. Uansett da. De deler bare... en del priser for journalistikk. Ja, og så er det en sånn støtteordning for å reise for journalister og litt sånn type, så jeg aner ikke hvor de pengene er fra, samme faen.
Det var en som hadde fått støtte i P3, som, og som tidligere DJ og musiker, synes jeg det her helt sykt. Men altså, det er mulig, tydeligvis mulig å få støtte til alt da, om det privat eller offentlig regi, men denne her medarbeideren i P3 hadde fått støtte til DJ-kurs på Ibiza. well done, fy faen, det er sånn der. Hva gjør du her nede? Nei, jeg er på DJ-kurs på Ibiza. Ja, det er bra jobba, sier jeg bare. Ja, nei, det er mye. Jeg så også Universitetet i Agder, de hadde kurs i, ja, du fikk jo vekttall, du fikk poeng for å reise på, faen, hvor var det? Var det på Mallorca? Eller noe sånt? De hadde en sånn liten Universitetet i Agder hadde en liten småbruk på Mallorca, eller en tilsvarende øy, hvor du kunne få poeng for å lage mat. Du kunne lære deg å liksom, lage salater med oliven og fetaost og greier. Og en del ekskursjoner og litt vin og kose seg litt. Fader ass. Ja, det der, du kunne fulgt podcaster og bøker med sånne støtt som du ville. Du fann i NRK, herregud, det var jo, dette her var jo jeg med på, og så galskapen, og jeg var jo første til å melde meg på, da. Når jeg jobbet i NRK, jeg var ikke noe mer enn moralsk enn andre av deg, jeg ble med på det som kunne være av, jeg hadde sånne støtteordninger og turer, og hva faen meldte meg på. Det som er sykt, dette tror jeg ingen som er utenfor NRK så vet om, men allmennkringkasterne rundt omkring i Europa, så jeg tror nesten alle har noe, altså selv sånne land som ikke har noe store, det er ikke NRK i alle europeiske land, men det er jo noen statskanaler som kanskje har mindre budsjetter og alt mulig sånt. Det er masse allmennkringkaster rundt omkring i Europa, og de har hvert år samles de EBU, som det heter, som er jo da, du ser på sånne der idrettsarrangementer, så kommer ofte EBU-logoen opp da. Mm. Det er sånn samarbeidsprosjektet hvor kringkasterne går sammen. Så for å feire liksom, samholdet i EBU da, og styrke samholdet nesten som en sånn teambuildingsgreie, så hvert år, og jeg vet ikke om de gjør det fortsatt, jeg var med på dette her 3-4 år på rad, det er helt sykt, så arrangerer EBU OL, for allmennkringkasterne i Europa. idrettsarrangement. Så NRK sender jo da 4-5 stykker som skal sykle. Og da snakker vi deilige destinasjoner rundt omkring i Europa. Vi var i Toskana det ene året. Jeg var med på fotballlaget på 7-8 stykker. Så vi spilte fotball mot andre allmennkringkastere. Et par matcher for dagen, bodde i Toskana, spiste og drakk gratis. I en hel uke. Vi er borte fra jobb en hel uke på lønn. NRK sender et sted mellom 10 og 30 folk ned dit, i hvert fall det jeg var med. Det er sykkel. Det er boccia. Jeg tror det var boccia. En liten form av det var boccia. I hvert fall sykling, fotball. Er det mulig å google dette her da? EBU, Olympics? Nei, det kommer jo ikke opp. Dette er så internt som det her. Det finnes vel ikke. Og så var det andre ting kan det ha vært der da. Sånne sommervennlige. Så var det et slags sommer-OL da. For EBU. Og jeg, vet du hva? Fy faen, jeg tror faktisk de har vinter-OL også. Jeg tror EBU har sommer-OL og vinter-OL for allmennkringkastere. Og da er det jo alpint da, sånn ski. Og det var ikke så populært. Det var litt mer populært å dra sørover. Sånn Toskana, Barcelona. Masse sånn sydlige destinasjoner. Jeg tror også Syd-Frankrike er det jo helt nydelig å sykle og sånt. Ja. Så allmennkringkasterne, NRK inkludert, og svensker, og du møtte jo svensker og dansker, og de samme personene møter hverandre år etter år, ja, og du bare drar da på lønnet ferie, mer eller mindre, i NRKs regi, og konkurrerer da. Dette er helt sykt at jeg har glemt at jeg var med på. Ja, det er en bra noe, sak. Det er en velferdsgreie, og det er ingen leder som sier nei til at medarbeidere har lyst til det er ikke noe, det er ikke sånn hvis Fredrik Solvang har lyst til å være med på det, så er det sånn, ja, jeg får ta en uke fri fra debatten da. Ja, det er sånne ting som er så morsomt å sette opp mot den der fortvilelsen som dukker opp når det snakkes om at man kanskje må kutte et par årsverk i NRK, det er jo hele tiden det altså. Som da egentlig er at ja, vi ønsket å ansette 100, men så får vi bare ansatt 80, så kaller du det at da sparker du 20 liksom, men ja. Men liksom, så kan man si sånn, ja, det er tøyset, men det er små summer og alt mulig sånt. Jeg er ganske sikker på om det er EBU som koster det, eller hva, jeg vet ikke, men jeg tror NRK, altså du har reisebudsjett, det er dietpenger, det er flyreise, det er masse greier, hotell,
Altså det der er, og det finnes, det tror jeg, journalister som hører på her nå kan få innsyn i, fordi det er jo reiseregninger, tror jeg du kan få innsyn i NRK og alt mulig og sånt, så det er bare dundreløst det. Ja, kjempebra. Wow, men, det var en... men ja. Altså, nå la vi inn en del prat mellom tema, ja. Som da var EØS-midlene. Det ble longen der. Spørsmålet. Ja, jeg gikk litt på en ordentlig digresjon. Ja, ja. Ja, det må du det. Men spørsmålet står seg selv egentlig. Ja, kjør. For nå, ja. Vi snakket først om Malta, det er et lite land. De har ikke fått så mye penger. Det landet som har fått mest EØS-midler, det er Polen. Åja. Oh, ja, Polen. Altså, det her gis til land stort sett i Østeuropa, og Polen er jo ganske stort land, 40 millioner innbyggere, tror jeg. Og jævlig bra med Polen nå. Har du sett liksom på det forsvarsmobilisering de har nå? De er helt sinnssykt militære. Ja, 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 de gjør det sterkt, ja, altså. Ja. Og tenk, de har jo virkelig satt igjen resten av Europa på en mye måte. Jeg tror Polen er rikere land på en måte enn Italia og Spania, eller cirka på samme nivå, da. Ja. Men de har likevel fått cirka 2 milliarder euro fra Norge siden år 2000 i den her EØS-middelordningen. Ikke rart at Polen har fete jagerfly. Jeg har vært på et polsk slott som har blitt restaurert av Norge. Ja. Så ja, det var ikke den dummeste saken, det ble jo i alle fall et liksom, turistattraksjon. Ja. Men spørsmålet er, hva heter hovedstaden i Polen? Ja, det er da altså første spørsmål i denne runden med påskenøtter, altså den øverste linjen i skjemaet. Det er da hovedstaden i Polen. 8 bokstaver, og polske navn er jo typisk litt vanskelig å stave, men ja. Du trenger da egentlig bare første bokstaven, ja. Som går inn i løsordet vi skal til slutt. Forbokstaven i hvert svar nedover i loddrett første kolonne utgjør altså dagens løsningsord, så du sender til meg eller Are på Instagram, sløseriombudsmannen på Instagram, eller Wolfgang V. Enkøtt, når du begynner å få løsningsordet. Så det bør være mulig å greie selv bare med to. Selv med to riktige, så skal du kunne greie løsningsordet, tror jeg, i dag, altså. Det er mulig, ja. Ja. Ok, så da har vi gjort ferdig første spørsmålet. Vi fortsetter da til påskenøtt nummer 2, og her skal vi da en tur til Trøndelag, og til, dette må kunne sies å være mye av selve opphavet, eller skal vi si, da du virkelig tok av, med sløseriombudsmannen på Facebook, med nettavisen, medieoppslag. Det var jo kunstmiljøet som fikk kjørt seg, og det ble noen ordentlige runder. Og nå skal vi tilbake igjen da, til det miljøet vi er så glad i, hvor det er bare som keeps on giving and giving, nemlig kunstmiljøet. Og nesten hver gang jeg snakker med noen, så sier jeg at det her, nå er jeg mett på det her, vil ikke snakke mer om kunst, og så blir jeg bare dratt inn i det. For det er bare for morsomt. Det er for morsomt. Ja. Det var en sak som ble aktuell her for noen uker siden. Men først skal vi gå tilbake til 2021, ja. Hvor det var en kunstner, Veslemøy Lilleengen fra Trondheim. Hun hadde startet et kunstprosjekt hvor hun skulle da lage klær som var farget med urin. Farget med urin. Og det var, altså hvis vi ser tilbake til gamle dager, det å lage forskjellige farger, det var en vitenskap som ikke var så enkel. Mm. Spesielt blå farge, det var veldig vanskelig å lage. Ja. Blått finnes ikke i naturen noe særlig. Ja. Men noen smartinger hadde da finnet ut at hvis du blander et eller annet kjemikale med urin, da får man en veldig fin blåfarge. Mm. Og det ble brukt. Men de som drev med det på den tiden, var fast bestemt på at det var mannlig urin som var det beste. Ja. Det var mannlig urin man trengte. Og det her, ja, vi er jo menn. Noen ganger på podcasten her, du snakker om mannesaker, men akkurat det at man må ha mannlig urin, jeg føler ikke at det er liksom vår store kampsak, eller det vi er stolt av, da, å være menn. Men hun, kunstneren her, synes det var så forferdelig. Det var helt påreisende å si det var bare mannlig urin som kunne lage blå farge på klær. Så derfor dedikerte hun 11 år av sitt liv for å bevise at kvinners urin også kan brukes til å farge klær med. Og det her er jo så klart en magnet på statsstøtte fra Kulturrådet, så hun har fått penger fra minst, jeg har finnet 3 støtteordninger, fra minst 3 kulturrådsstøtteordninger.
som da, og det koster jo litt penger å dedikere 11 år av sitt liv på, til et sånt ganske smalt prosjekt, hvor det kanskje ikke kommer så veldig mye privat støtte, eller privat bidrag til. Rart med det. Ja. Men, så hun har fått støtte fra flere kulturrådsordninger, og de klærne her har blitt kjøpt inn av offentlige museer i Trondheim. Du verden. Men hvorfor er det aktuelt nå? Jo, det fikk jeg også tips om nylig, fordi UNICEF arrangerte, nei, men litt, kunstnerne arrangerte en innsamlingsaksjon til fattige barn. Altså Veslemøy? Det var en kunstorganisasjon. Og organisasjon, ja. Ja. De skulle da hjelpe fattige barn gjennom en UNICEF-aksjon. Og det her... godhjertet, jeg liker tanken, men hun donerte da en t-skjorte med urin til den UNICEF. Så, og så sa hun også i begrunnelsen, hvorfor skulle hun donere en t-skjorte med feministisk trøndersk urin til UNICEF? Jo, det var blant annet fordi at sløseriombudsmannen ble så trigget av dette i 2021. Og derfor den motivasjonen, jeg hadde nesten glemt egentlig at jeg hadde omtalt det, men den motivasjonen sitter i da, så jeg er på en måte glad for at hun da bruker det her til noe positivt, at det er sånn en kraft som sitter i henne og nå vil hjelpe fattige barn med å da donere klær med feministisk urin. Ingen skal problematisere at vi sender urinerte klær ned til fattige barn, altså. Er det ok? Og så må jeg punktere historien litt da, fordi det hadde vært det aller morsomste om de sendte de klærne. Jeg tenker det hadde vært en drømmesituasjon hvis de sendte de klærne med feministisk urin til de barna, for eksempel på Gaza, som trenger hjelp nå. Følger den t-skjorten hele veien, tenker du? Og så filmer man de som tar imot klærne og spør hva de føler om feministisk urin. Det hadde vært sånn morsom kulturkollisjon, da. Bare sånn, en reaksjonsvideo som er så populært i sosiale medier. Ja, ja. Men jeg må bare nyansere litt, fordi den aksjonen, den t-skjorta her ble da auksjonert bort, og pengene ble gitt til de barna. Så det var bra, da. Jeg hadde jo på en måte ønsket meg den der kulturkollisjonen der, som har vært enda morsommere. Mm. Men det er viktig å tenke på barn her. Det er nød i Gaza nå, så det er bra det at jeg får gitt penger til dem. Selv om da, det hadde vært veldig morsomt å sette deres... For jeg tror kanskje ikke... Altså, der har de jo reelle problemer. Det er litt det vi har snakket om før også. Der har de reelle problemer. Jeg tror ikke de en gang har tenkt på det problemstillingen som vi krangler om her. Wow. Ja. Ja. Nei, det var det du hadde å si om dette. Ja. Det er en dyp en. Ja. Men altså, det ble lagt seg frem som at jeg var veldig, liksom, nesten sint på det. Jeg synes det var god hjerte, jeg er stolt av det her. Og om jeg har hatt en liksom, bitteliten finger med i spillet og liksom, sådd et frø som gjør at det nå blir det mer støtte til barn for Gaza, jeg er bare glad for det. Så bare stå på. Ja. Ja. Nei, det var en lang reise, en 3 års lang reise med t-skjorte med urin på. Og den reisen fortsetter. Har du sett? Hun skulle også dedikere 11 år av livet sitt til det. Jeg synes det var veldig spesifikt. Men jeg tror kanskje det var noe om at det var 11 fylker. Så først skulle urin samles inn fra hele Trøndelag. Og så skulle det gå fylke til fylke. Da. Men jeg gjorde litt mer research rundt det her. Og det var en av hennes bidragsytere som skrev en blogg som var litt interessant. For hun klagde litt over en ting. Hun hadde gjort et ganske grunnig arbeid med å samle opp urin som hun skulle sende fra seg. Men hun sa at det her var faktisk litt vanskelig. Hun skrev at det var litt vanskelig for meg som kvinne på grunn av anatomien å samle opp. Det hadde vært enklere for samboeren min å gjøre det, liksom rent praktisk med å treffe da opp i en liten tank. Da. Som å være mann, da. Og da slo det meg, kanskje det egentlig var det som var grunnen til at man i gamle dager sa at man skulle ha mannlig urin. Ah. Kanskje det ikke det var... Ja, så det hadde kanskje ikke trengt å være et sånt stort feministisk prosjekt likevel. Ja. Men uansett, bra at man hjelper barna i Gaza. Ja,
Vet. Så det var, det får si 11 år, ja, det dedikasjon. Det jo rimelig antiklimaks når du ferdig med å urinere på t-skjortet til 11 år og reise landet rundt. Hva faen skal man gjøre etter det? Ja, jeg spent på hva det neste prosjektet blir. Ja. Okay, skal vi gå til spørsmålet? La oss gjøre det, for altså, da har vi... jeg tenkte på sånn titler, jeg tenkte også på en YouTube-titler og sånt underveis. Jeg er sånn der urin-t-skjorte i nødhjelp. Fikk jeg sånn i huet nå. Ja, det er sånn nettavisen VG svung på. Uansett, ok, la oss vi hoppe tilbake til påskenøttene. Kom, sett deg, finn fram skjema igjen. Du som har printet ut påskenøtt-skjema til denne episoden her. Den ligger av i episodebeskrivelsen. Litt sent å kanskje gjøre det nå, men uansett, jeg bare nevner det. Så da er det spørsmålet. Vi er da kommet til linje 2. Hva skal vi putte inn vannrett her? 4 bokstaver på denne. Så det prosjektet her hadde jo sitt utspring i Trondheim. Og hvis du har vært på torget i Trondheim, så er det en veldig sånn stor søyle, og på toppen og der er det en statue av en tidligere norsk konge. Hva heter han? Til fornavn. 4 bokstaver. Røddi. Burde være greit. De fleste som har vært i Trondheim, dette er jo noe de aller fleste vet. Eller er det det? Ja, vi får se. Men stoler vi på, er det lov å jukse? Er det lov å google? Stoler vi på at alle følgerne ikke jukser? Ja, men altså det er litt sånn der, har du lyst til å vinne på juks? Har du lyst til å vinne med ære? Altså å motta en gav med en sånn t-skjort og en kopp og et eller annet sånt, og så bare vite sånn, fy faen, jeg juksa for å få det her, så ser du på den kaffekoppen og t-skjorten, og så bare oser det juks. Altså på en måte, hvis du har lyst til å leve med den følelsen inni deg resten av livet, så vær så god. Men jeg vil ikke anbefale. Ja, det er en kaffen som har kommet. Smaker av juks. Sånn, jeg vil ikke anbefale, men folk må gjøre som du vil. Ok, vi fortsetter med påskenøttene her. Vi har 2 nøtter igjen, 2 sløsesaker. Vi skal til... Ai, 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 dette her ser jo da ordentlig som en litt sånn sensitiv greie. Mm. Vi skal til... Rasisme hos amatørteatret i Buskerud. Ja, for i Buskerud er det en trist sak. Buskerud teater, som det heter, det er ikke nok ikke et teater, men det er en offentlig organisasjon som skal drive veiledning overfor amatørteatret i Buskerud. Ganske sånn spesifikk nisje. I verden. Så det koster ca. 6 millioner kroner i året å drifte den organisasjonen. Og så for en stund siden så kom jeg over at de har utlyst 2 stillinger fordi de skal nå drive en virksomhet for de nå skal nå ansette 2 personer for å motarbeide systemisk rasisme, diskriminering og ekskludering i disse amatørteaterne i Buskerud. Okay. Det må være forferdelig råttent at i et så lite miljø er det så mye grov rasisme at man må ansette 2 personer bare for å følge etter de. Fascinerende, det er synd. Jeg prøvde å finne ut hvilke amatørteater er det i Buskerud. Jeg fant Konnerud barne- og ungdomsteater, Røyken teatergruppe, og så var det Forandringshus Drammen som har noen forestillinger. Ja. Ja, jeg synes det var litt synd hvis jeg var i en av dere teatergruppene. Liksom. Det ble jo mistenkelig gjort. Og, ja. Men uansett, nå har de ansatt 2 stykker som har da startet sitt arbeid. Så nå, hvis du føler at din virksomhet trenger en skolering i hvordan man motarbeider systemisk rasisme, så kan man nå kontakte de konsulentene her i Buskerud Teater. Til verden. Ja, og få kurs hvordan man ikke skal være rasist, og du kan da få noen sertifikater om at du har bestått det, eller eventuelt feilet kurset. Altså, det, finnes det noe med nedverdingen, eller? Virkelig? Nei, altså, USA har mange sånne historier med at hvis du skal beholde en mellomlederjobb, så må du gjennom ganske sånn grundig skolering, og hvordan skal du ikke seksuelt trakassere dine ansatte, og hvordan skal du være... woke overfor alle mulige plager. Og det her er liksom et av de første stegene av det i Norge, tenker jeg. Det er hvis en eller annen sånn hadde kommet til meg, og da hadde jo alle mine røde flagg blitt svaret ganske hardt, at liksom, jeg har sertifikat på at jeg ikke er rasist. Ok, hvorfor har du det? Ja. Da vet jeg ikke. Det ville spilt motperson for min del. Og det her, ja. Ja.
Det er interessant, men la oss gå til... Dette er egentlig sånn alvorlig også. Altså det sånn, ja. Hele den verden der, den der med skoleringen, sånn som også i Kanada med Jordan Peterson gjorde stor poeng at han ble liksom tvangsskolert for å beholde yrkestitlen sin, så måtte han gå på diverse kurs. Ja. Og denne her, og så tenkte jeg også på en måte i arbeidslivet, hvis du på en måte jobber da innenfor noe offentlig eller halvoffentlig, eller altså faktisk også privat i næringsliv, og blir tvunget inn i disse traktene her, med rasismekurs og empatikurs, og vet du hva faen, slags, hva er det alle disse greiene her nå, ja? Ja, ja nei, det, på en måte, vi har kommet litt unna det mest ekstreme greiene i Norge, men ja, vi får se om det her blir en måte da. Sløsekurs? Sløsekurs, det burde vi absolutt hatt. Ja. Nei, det synes jeg alle burde, det burde være obligatorisk, tenker jeg. Men ja. Ja. Men okay. I alle fall, det er trist at det er litt rart, tenker jeg, at det, på en måte det er jo scenekunstnere som nærmest skal redde verden, og likevel blant scenekunstnere er det tydeligvis så mye rasisme og trakassering. Det finnes også en annen organisasjon som, med flere ansatte som kjemper mot seksuell trakassering på teatret, liksom, ja. Men er det mange innvandrere som driver med amatørteater og teater? Er det liksom noe særlig interesse rundt det? Folk fra liksom Pakistan eller Ukraina eller Polen, er de liksom jævlig interessert i teater i Norge? Jeg vil jo tippe at de er litt underrepresentert her. Ja. Ja, jeg vet ikke. Men hvis de er jeg vet ikke, da er det vel... Og det er grunn til det, for å si det sånn. Ja, ja. De blir jo, da er det jo... De vil ikke være der, så mye rasisme der. Det må jo være at de blir holdt utenfor, da. Ja. Ja. Nei, men nå har vi vært i Drammen. Hvis vi da skal tilbake fra Drammen til Oslo. Nå må vi si at vi må spise øra, for nå kommer spørsmålet til selve påskenøttene. Nå kommer spørsmålet, ja. Når du da kjører fra Drammen mot Oslo, passerer du gjennom en annen kommune som er kjent for et stort kjøpesenter. Oh, yes. Og for å være hjem til Torbjørn Jagland og Mats Hansen og flere. Oh, heisan. Hva heter den kommunen? Ja, også fotballgolf, tror jeg de har der. Ja, vel? Ja, jeg tror det. Mm. Jeg tror det er en hørt, da. Så det er en fin greie. Ok, stort kjøpesenter, Jagland, Mats Hansen. Som... Fire bokstaver. Navn fire på bokstaver. Kommune. Navn på kommune, fire bokstaver. Da er vi altså på linje 3, vannrett, i vårt påskeskjema. Så ta vare på forbokstaven. Burde jo være overkommelig oppgave den der. Og da har vi faktisk bare en nøtt igjen. Ja. Siste sløsesak. Siste spørsmål. Ja. Og det handler om det jeg kalte det siste måltid. Oi. Det er jo opprinnelig historien om at, nå håper jeg ikke sier noe feil, men Jesus var med kompisene sine. Han skjønte at det var fare på ferde, at romerne var etter ham. Ja. Samlet han en gjeng, skulle ha det siste måltidet, skulle spise og drikke godt, og han skulle jo gi de litt råd om tida fremover. Mm. Før han da skulle bli spikret på korset. Og jeg er allerede litt sånn engstelig for å trå litt varsomt med hvordan jeg velger ord her. Ok. Men det jeg kalte det siste måltidet er en historie fra Kragerø. Ja. Og det er en kommune som sliter voldsomt nå. Flott by. Men økonomisk går det ikke helt bra. De har nettopp blitt meldt inn på ROBEK-lista. Oi da. Og det kommer av at de ikke har orden på økonomien i så stor grad at fylkesmannen må da på en måte overstyre dem. Det er, å være på ROBEK-lista, det er å... Nå er det fylkesmannen som er... styre hvordan du gjør budsjettet, og det begrenser veldig hva slags lån. Du har ikke lov til å ta opp gjeld for alt mulig. Apropos nedverdigen, ja. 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 Det som skjedde rett etter at de var meldt inn på ROBEK-lista, det var at rådmannen innkalte sin stab og sa «Nå drar vi på spa-hotell». Fuck det her. Ja, er ikke det naturlig å gjøre. Vi drar... Nå er vi i så stor økonomisk knipe at vi må dra på spa-hotell for å snakke om fremtiden. Oi. Og det slo meg litt at det her, for meg, det framstår litt som det siste måltid, ikke sant? Ja. Jesus skjønte at nå var han i knipe. Nå blir det ikke noe særlig mer i middag med gutta, så nå må vi liksom slå på stortromma.
spise, drikke, ha det gøy, snakke om fremtiden. Egentlig akkurat det samme som skjer i Kragerø. De skulle da snakke om fremtiden, hvordan de da skulle forholde seg til det å være på Robek-lista, bla bla bla. Men liksom omdømmemessig, det tar seg jo litt dårlig ut å dra på spa-hotell rett etter det her, for det ligger jo i korten at her kommer det folk som blir sagt opp i kommunen, og innbyggerne kommer til å få dårligere tilbud. Og ja, ikke nødvendigvis snakk om vanvittig summer. Det var 7 stykker som dro på dro og betalte 24 000 for en overnatting på spa-hotell. Men, men ja, det ble jo da ganske mye oppstyr. Og da, som vanlig da, så graves det frem opp mye dritt når det først smeller. Mm-hmm. Da ble det gravd frem rådmannen, han var en ivrig golfspiller, og kommunen hadde fått veldig gunstig avtale på golfklubben. Og nå holder de på i disse dager med å prøve å løse opp i det sure her. Rådmannen dro på ferie til Thailand. Så, ja. Du dro på privat ferie da med til Thailand? Ja. Mens liksom stormen pågikk? Ja. Men det hører også med til historien at jeg postet om det her på Facebook og brukte den setningen at dette var som det siste måltid. Og grunnen til at jeg var litt engstelig her, at jeg fikk veldig krass reaksjon i kommentarfeltet. Oi. Av en, jeg skal ikke nevne navn, det er en som har vært en bidrag, vært innom kommentarfeltet ofte, men reagerte veldig sterkt på ordbruken. Oi, ja. Om at tross alt, dette som skjedde da i Israel for 2000 år siden, handlet om at Jesus skulle jo legge ned sitt liv, ble det evige offerlam. Han skulle sone over hele verdens synd. Og dette er ikke sammenlignbart med kommunesjefer på spa-hotell. Det er riktig det. Ja, det er sant det. Sant, ja. Enig det. Og jeg, ja. Ja, og det fikk litt vondt av det da. For, og da prøvde jeg å si at ja, det var liksom ikke ment helt på den samme måten. Jeg mente det her litt overfladisk, og jeg sa vel ikke at jeg beklager, men at, ja, det var ikke meningen å le av Jesus og hans offer i påsken. Nå vet jeg ikke helt når denne episoden her legges ut, men det er jo også relevant for påsken, ikke sant? Og så utartet seg, jeg elsker å følge med på hvordan kommentarfeltet får sitt eget liv. Yes. Kom det en annen følger, og han skrev at ja, men jeg er prest i baptistmenigheten, og jeg synes dette var en god sammenligning. Ok. Ja, så da ble det en debatt, ikke sant? Game change. Og så kom det da en fyr, og han mente at nei, det var så grovt det at han baptistpresten støttet meg her, at han burde fratre sin stilling og vende tilbake først etter at han har fått tilgivelse fra Jesus. Du leiden. Så der er vi nå. Det her er det bare utartet seg, det bare eksploderte fullstendig. Ja, ja. Nei, det er morsomt når kommentarfeltet får sitt eget liv, og det er så mye smarte, kule folk som er innom, og det får jeg mye glede av. Som det var litt religiøse følelser som ble tråkket på her, da. Ja. Selv om det var ikke min intensjon. Jeg mener absolutt ikke at Kragerø kommune er like stor betydning i verdenshistorien som Jesus og hans disipler, altså. Men, det er jo litt sånn der, den der evnen man har på internett, sosiale medier, kommentarfeltet, evnen til liksom, vranglese ting. Og misforstå så mye som mulig, og liksom dra ting, at ikke prøve å sette seg inn i forfatterens budskap, at det her er bare et lånet uttrykk, et utsagn, en sammenligning, bare for å liksom plugge saken. Altså det blir plukt så jævlig, altså det blir så, altså man blir så trigget av det. Altså hvis man blir så trigget av det, så må man også gå litt inn i seg selv, da, hva er det som trigger så jævlig her? Ja, det gjelder å finne en sånn passe nivå på velvilje. Du må gi folk litt velvilje. Ikke late som du misforstår for at motparten skal se dummer ut. Ja. Skal vi da smelle til med det aller siste spørsmålet? Ja, det var jo litt for å summere opp da. 24 000 kroner for spa-overnatting, som også eksploderte i kommentarfelt og medier og litt sånn forskjellig da. Men det er jo, som alle skjønner, en symbolisme, det liksom å bruke penger når ting står som verst på noe helt sånn
sånn type i luksussegmentet i tillegg jo litt å pisse på problemet. Ja. Og på befolkningen og folk i kommunen som liksom må forholde seg til den dårlige økonomien her da. Og det er ikke noe bare vi i kommentarfeltet sier, det er til og med ordføreren selv i kommunen synes det var helt hårreisende. Så hun på en måte litt rart at en kommune har ordfører fra Rødt, det litt uvanlig, men det er kan på en måte nesten glede meg over å gi Rødt skylda for noe, men det var ikke Rødt ordføreren sin skyld, altså uansett hvor rart man skal tenke at de har en ordfører. Fra sviktende dømmekraft da, i Kragerø skal vi til det siste spørsmålet, den siste linja i påskenøttene. Et ord på 6 bokstaver her. Ja, og altså ref, det siste måltid. Det siste måltid. På påsken som vi i nå, hvilken dag døde Jesus på korset? Ja. 6 bokstaver. 6 bokstaver. Ja. Ja, så sånn da har vi vært gjennom 4 sløsesaker med tilhørende 4 spørsmål, og da tar du forbokstaven i hvert svar, som da skal bli dagens løsningsord. Og så sender du det løsningsordet, hvis du vil være med i trekning av premie, til Sløseriombudsmannen eller Wolfgang Vian Køtt på Instagram. Og la oss da ta en liten recap over dagens sløsesaker og spørsmål. Vi begynte jo da med aller først, øverste linje, med EØS-midlene og søppelbøtter på Malta, hvor vi har vært rause og bidratt med å holde den vakre øya Malta rein og fin. Ja, de hadde ikke klart å sette opp sine egne søppelbøtter uten oss, så klart. Riktig. Vi har også hatt veldig mye omsorg for Polen, gitt de 2 milliarder euro. Men hva heter hovedstaden i Polen? Her, altså første, og det, hvor mange bokstaver er det? 8 bokstaver. Så er det andre linje vannrett. Da skulle vi en tur til Trondheim med ja, t-skjorte med urin til nødhjelp og en lang historie til en fascinerende historie der. Og dette prosjektet hadde da utspring i Trondheim, og da spør vi på torget, har de en statue av en norsk konge? Hvilken konge er dette? Og vi har ute etter fornavnet på 4 bokstaver. Og så var det nummer 3. Hva skjedde der? Nummer 3, der det hadde å gjøre med staben som nå er opprettet for å motkjempe systemisk rasisme blant amatørteatret i Buskerud. Som da holdt til i Drammen. Når du kjører fra Drammen mot Oslo, kjører du gjennom en kommune som er kjent for et stort kjøpesenter, Torbjørn Jagland og Mats Hansen, som har vært gjest her. Jagland har ikke vært gjest her, kanskje? Nei, jeg har ikke det. Men de bor da i hvilken kommune på 4 bokstaver? Yes. Og så var den siste saken her da, det siste måltid med sviktende dømmekraft og spahygge for en liten gjeng i Kragerø der da, som sliter litt med økonomien fra før, og et ja, litt bråk i kommentarfelter rundt omkring. Så ref det siste måltid og påsken. Hvilken dag døde Jesus på korset? Det er 6 bokstaver, siste linje. Så da tar du forbokstaven i alle disse 4 svarene. Da har du løsningsordet. Send det til oss på Instagram. Så får vi se hvem som stikker og går med premie her. Det kommer jo også egne episoder og sånt hvor jeg avslører løsningene og hvem som har vunnet. Så det blir spennende. Ja. Da var vi gjennom 4 episoder med påskenøtter da. Ja, ja, det var moro det. Tid for litt refleksjon. Refleksjon. Hva har vi lært av dette? Hva har vi lært? Ikke sløs. Og det, ja, jeg håper politikere hører på. Dere taper valg hvis dere sløser. Journalister hører på. Skriv mer om sløsing. Dere får vanvittig mye klikk hvis jeg deler de sakene. Men, da blir redaktøren glad. Klikk av den gode sorten, ja. Som ikke er sosialt piss. Nei, og nå så jeg så Dagblad, siste greiene går. Ja. Der har vi, apropos klikk, der var det da overskrift. 3 kvinner viser underlivet sitt. Se her. Det er så enkelt. De gidder ikke engang knytte det til å pakke det inn sånn, her er det noen som har en spesiell sykdom, de har ikke en spesiell frisyre. Det er bare naken dame, se her. Det er nok da liksom ikke det beste klikkene. Det er clickbait, er det det? Du får jo sikkert det du
Det er ikke bait engang, det er bare klikk. Klikkvennlig, men her har vi da klikkvennlige sløsesaker. Det er klikkvennlige saker som også har en dyp, viktig mening for samfunnet vårt. Riktig. Den der damesaken du, eller nakensaken du snakket om i Dagbladet, var det plussak, eller? Ja, det tror jeg det var, ja. Ja, om det var, ja. Da skal du betale for Dagbladet pluss abonnement, og når du får nok lesere, så skal du søke om pressestøtte for det. Det er jo, det har du prøvd på i flere runder nå. Det var det jeg tenkte på. Ja. Hvor sykt er ikke det at Dagbladet skal søke pressestøtte for den helvetes plussgreia si? Men der må vi faktisk gi litt ros til det her medietilsynene, som det heter da. Ja. De har jo slått ned på det i flere runder nå. Ja. Jeg er bare spent på hvor lenge de holder unna. Jeg skjønner ikke at det er så vanskelig er det bare å treffe. Det er jo bare sånn et par kriterier og punkter. Jeg tror ikke det er så hvor mye man må vurdere. Jeg tror det som oppfyller visse krav, så jeg tenker sånn at du skulle, må greie å ratte seg rundt og greie å lage en plussaker. Men det er vel at det er en sånn halveveis, det er OnlyFans møter liksom Pornhub med litt forbruksstoff innimellom der. Ja, altså det er, de har en eller annen sånn skjønnhetskriterie om at det må være noe som på en eller annen måte er litt nyhetsverdig, samtidig som du må få folk til å betale for det. Og det er den der balansen her som ikke er så veldig lett for Dagbladet. Men ja, faktisk, jeg prøver å bli flinkere på å gi flinke folk ros. Mm. Og da, ja, bra jobba medietilsyn. Ja. Nei, det får vi et lite spark til Dagbladet på slutten her. Det var jo deilig det. Skal vi ta runde av årets påskenøtter da? Ja. 4 episoder med sløsing, så da er det 1 år til neste gang, og vi får håpe hvis dette her blir populært, så fyrer vi på. Kanskje vi skal til med å reise litt? Det kan vi gjøre. Ja. Det å reise til Mjøndalen og Drammen, og det kunne vi nesten fått til uten. Vi kunne. Ja. Tatt på en dag, og så kunne vi hatt litt sånn green screen på disse Malta og Indonesia og sånn. Ja, eller hvis noen har lyst til å sponse oss big time, så drar vi til Argentina og... Oi, kronerulling, ja. Vi også, ja. Ja, bare for å stå i Argentina og si at... for å referere til noe som har skjedd i Argentina. Ja. Ja, men hvorfor ikke? Jeg har jo en gjest her som kommer nå snart. Han gikk på Twitter og fikk kronerulling av sin av krypto-gjengen sin. Fantastisk, ja, det vet jeg jo hvem er. Ja. Jeg så den spleisen, og det var... Jeg strides mentalt om, er det den dummeste eller beste spleisen jeg har sett noen gang? Det var jo på en måte så, på en måte litt banal spleis å be om penger til, men samtidig veldig viktig, for jeg gleder meg så veldig til han kommer innom. Ja. Så det... Hva er du gleder deg til da? Det er jo, jeg regner med at vi snakker om han, lektor, hva kaller han seg? Ja, Martin Taulo? Nei, husker ikke. Men altså han som er blitt kjent for det å skrive andres masteroppgaver. Ja. Som da var veldig fin timing på den nyheten rett opp i deres masteroppgavekjøret. Som da bare bidrar til å på en måte vise fram det her med at vi nå egentlig ikke bryr oss så veldig mye om innholdet og lærdommen fra deres masteroppgavene, men at det er blitt en sånn greie som det bare, du må igjennom for å få det diplomet. Ja. Alle må gjennom en slags akademikerlek for å få alle mulige jobber nå. Ja. Og det er ikke alle som har tålmodighet til det, eller som mestrer det. Helt sikkert kan gå og gjøre en kjempefin jobb uten å leke akademiker et halvt år. Men da må alle gjennom det. Og da presser det seg fram med et sånt marked for at sånn som han kan skrive masteroppgaver. Sånn. Det er jo på en måte ikke bra å jukse. Det er jo juks. Jeg skjønner at for hans del er det kanskje ikke juks. Det er ikke han som... Det er jo den som leverer inn noen andres masteroppgave som jukser. Ja. Det er på en måte ikke bra å bidra til det, men jeg synes det var veldig morsomt og friskt uansett. Det er jo litt sånn, det kan også si at hvis ikke han hadde gjort det, så er det noen andre som har gjort det, men det er jo oppvart noe gærent med systemet, og det er sånn... Alle har... Det her har sikkert blitt... holdt på med i mange, mange ti år. Men liksom, ikke før nå så kommer plutselig teknologi som bare sånn, oi, hei, se her, her kan vi plutselig samling, her kan vi finne ut ting veldig, veldig fort. Så jeg tenkte sånn, det var en som foreslår sånn amnesti, at man bare legger liksom opp og sånn, jeg har juksa, jeg har fikset det, jeg har gjort ditt, og bare sånn, ok, greit, du har sagt fra.
Men det mange som bare sier, jeg tror også på, sånn vi forstår risiko, tror jeg, så er det bare sånn der, det er sjans på at ikke de finner ut av det. Ja, det var lenge for 20 år siden som men riktig nok, Kjerkol som skrev sin masteroppgave, den var jo veldig fersk. Den ble jo skrevet etter ChatGPT dukket opp, tror jeg. Eller i alle fall etter at alle visste at det AI-fenomenet var på vei opp, da. Ja. Så det var jo litt merkelig. Alle de historiene har liksom sine egne varianter. Den med hva heter hun, Senterparti-nestlederen, som kunnskapsministeren, som måtte gå. Ja, Sandra Borch. Ja, Sandra Borch. Den var jo fra 2014, tror jeg, så den var jo litt tidligere. Old school-juksing, det. Ja, men hadde jo blitt avslørt, men hadde blitt trekt en karakter. Tenk på det. Hæ? Ja, ja. Hadde blitt avslørt på den tiden, de hadde funnet ut at det hadde 20% av teksten cirka var lånt fra noen andre. Ha. Men på grunn av det så ble det trekt en karakter. Og hun sa jo også at ja, men det her er jo vel, hun på en måte beklaget. Hun hadde hatt et dokument, dratt inn andres tekster, mm. og så, men hun hadde ikke vært god nok på å skrive det om til sitt eget. Det var et sånt sitat. Og det gjør vel alle, ikke sant? Ja. Jeg tror ikke alle opplever det på helt den måten. Så det synes jeg var litt fascinerende, og spesielt når det kommer fra en kunnskapsminister som sier at ja, men alle masteroppgaver handler vel bare om å omskrive andre tekster. Jeg tenkte, altså den mastersjuka, det blir interessant å snakke om da. Ja. Han var ja, overutdanningen i Norge og hele en pakka der. Ja, vi har jo vanvittig, det var en bølge med det, altså hvis du søker på sånn søkeord som har trendet, mastersyken var et ord i 2015 cirka, oh, ja. Eller over et par år, 2014, 15, 16. Vi har jo vanvittig mye mer masteroppgaver nå enn på den tida. Mm. Og respekten, ikke sant, respekten for akademia, bare så mye akademia velger jo selv å fylle seg selv med så mye bullshit. Mm. Ja, det ene, og så er det jo også masteroppgave, mange som på en måte går inn i masteroppgaven også for sånn, kanskje for å få en variasjon i hverdagen i forhold til arbeidshverdagen, men det er også det sånn at det er en garanti for lønnsøkning, spesielt i det offentlige og sånt også, liksom du bare ja, nå har jeg en master, smekk meg opp i lønn, ok. Ja. Og hvorfor skulle en, altså, er det jævlig paradoks det at er noen som er helseminister, lederen av hele helsevesenet i Norge, hun skal dra bort til Levanger for å høre på noen forelesere der, snakke om hvordan det er å være helseleder. Men liksom, ok, men du er jo allerede den aller øverste lederen, og nå skal du stikke til Levanger, og de skal fortelle deg hvordan du skal være helseleder. Det er lecturing birds, to fly, ja. Yes. Fenomen. Nassim Taleb, vi skal liksom undervise fugler til å fly, og så tar man æren for det på. Ja, men gud, ja. Da runder vi av påskenøtt 2025. Nei, 2024, da går det helt til sur med årstallene her. Men du, det var jævlig hyggelig å se deg igjen. Ja, like med det. Og bra runde, bra jobba med alle 16 sakene, og godt satt sammen, og bra opplegg det her, jeg følte jeg. Spennende å se responsen. Ja, igjen bra arbeidsdeling. Jeg skriver et lite manus, og du klipper og limer etterkant. Ja, vi sitter hjemme på kontoret og tenker, faen så mye etterpå det var det gangen her, og da glemte jo sist det, hvor mye det var. Ja, nei, men da vi har fått påskeeggene stå klare i studio, nå må vi spise og gjøre kål på de 19 siste klementinene som ligger i Rema-1000-posen her, og så får vi se da, neste gang vi møtes, kanskje sommeren, kanskje etter jul, vi finner vel alltid på et eller annet morgen. Ja. Ja, glem meg. Ja. Oi, vi må ikke glemme, du må få med deg en liten komfibålsbokser også da. Ja, ja, ja. Som takk for innsatsen. Ja, det begynner jo, nå har jeg noen, de er veldig gode. Det, ja. Begynner å gå tomt, det er derfor jeg kommer tilbake igjen. Altså. Ja. Ja. Nei, kjempefint det. Det er bra greier. Nå du vil plugge på slutten, følge Sløsseriombudsmannen på Facebook, Instagram. Facebook, Instagram, Twitter, ja. Ja, that's it. Mm. Noe nytt og spennende på gang, eller er det? Send meg tips. Ja, jeg har egentlig det, men det er litt sånn Nei, jeg må spare det til senere. Det er litt uklart, jeg har ikke lyst til å lansere noe når det ikke er. Det lukter bok. Vi får snakke om det etterpå. Quizbok? Bok? Ah, ja, spennende. Det er min hunch. Ja, vi får se, men det er ja, et par ideer. Så. Ja, nå tror jeg vet hva det er. Ja, vi får snakke om det etterpå. Ja, det er spennende. Ok, takk for nå.